Boka som heter Åleevangeliet av Patrick Svensson, det er en fin bok. Den er en blanding av en vitenskapelig redegjørelse for ålen, sin livssyklus og ålen sin verden, og forfatterens egen fascinasjon for ål. For det å fiske ål har nemlig vært sentralt i forfatteren og faren sin oppvekst. Og her er det mange historier om det å stå og vente ved elva for å bruke disse rare metodene for kanskje å få tak i en ål. Det er også en bok om hvor lite vi egentlig vet om ålen. Hvorfor ålen gjør som han gjør, og hvordan han egentlig lever fra han blir født til han dør, det vet vi nok så lite om, selv om det blir forsket mye på det. Så Ålevangeliet, en fin bok om oppvekst, og en fin bok om en fisk du nok vet veldig lite om.